Ja, når Røde Kors Ungdom ringte og fortalte at jeg nå skal du til Colombia. Jeg gikk jo helt av skaftet til å starte med. Og så for å få den muligheten til å komme til Colombia og se hva det er som egentlig skjer first hand. Fantastisk mulighet. Når jeg kom til Bogotá, gikk gjennom, vi hadde kommet fram til den første gata, som da er en del av slummen her i Bogotá. Det var helomvending inni huet mitt, altså. Å se hvordan de... første lukten var det første som slo meg. Den luktet gjennom, liksom inn i bilen. Og så bare se enda mer hvordan blikkskurene er bygget sammen, og de har bare tatt random ting og bare pyttet det på veggene. All skitten som var der, hvor skitten det var der. Og så barna som leker oppi alt dette her. Og, ja. Atombombe inni huet mitt, liksom. Nå er det jo over 50% av befolkningen her er under fattigdomsgrensen. Og de har vært i en konflikt, eller Colombia har vært i en konflikt, som går utover sivilbefolkningen i 40, over 40 år. Så reiste vi til Santa Marta, en by helt nord i Colombia, og møtte ungdomsdelegatene Hanna Beate og Ingvild, som er fra Røde Kors Ungdom i Norge. De har reist ut fra Norge til Colombia for ett år, og hjelper nå støtter Colombia Røde Kors i deres arbeid. Colombia Røde Kors Ungdom. Og det de gjør da, er det går i to deler. For det første hjelpe de barna som allerede er på gaten. Og gi de mat, gi de et sted å være, et pusterom fra deres tøffe hverdag. Og så den andre biten er å besøke barn som er i farezonen for å havne på gaten. Snakke med de og drive holdningsskapende arbeid, sånn som vi driver i Norge. Jeg tenker at sånn som jeg har opplevd siste tiden her nå, når jeg møtte gatebarna, og hvis det hadde vært sånn hver dag, så hadde jeg aldri livet taklet. Det går for hardt inn på meg, rett og slett. Og se hvor forferdelig de har det. Hvor små muligheter de har i forhold til hvor små muligheter de har.